Ja, velkommen til Global Lounge. Og her på internasjonalt kontor så har vi noe vi kaller for norsk kafé, eller bare norsk kafé. Jeg heter Christine, og jeg kommer fra Tyskland. Ja, jeg heter Natalia Martinez, og jeg kommer fra Polen. Jeg heter Lukas, og jeg kommer fra Tyskland. Studenter som studerer norsk får anledning å komme hit og praktisere norsken sin en gang i uka på enkelt nivå. Jeg vil snakke norsk med lærere og med andre studenter. Jeg tror at det er en god idé for å øve norsk og også forbedre norsk, særlig hvis man er student eller ansatte, fordi man kan kommunikere bedre med andre. Bare norskkaféen, det er en veldig god anledning for å snakke litt norsk og øve litt. Og her kan man treffe mange folk som også prøver å lære norsk, så det tror jeg er veldig trygt. Og læreren er veldig flink, så det synes jeg er en veldig fin plass til å forbedre norsk.